Du vil nå få en introduksjon i hvordan man bruker en multifuelbrenner. Men først skal vi gå gjennom hva en multifuelbrenner egentlig er, og hva som skiller denne fra andre brennere. En multifuelbrenner består hovedsakelig av en brenner med en slange koblet til en pumpe som sitter på en brenselflaske. Brenselet er flytende, og for å få brensel ut i brenneren, pumper du med pumpen på brenselflasken. Luften pumpes ut, og du skaper et undertrykk som fører brenselet ut i slangen til brenneren. Det som kjennetegner multifuelbrennere er at de ofte kan bruke flere typer brennstoff, som bensin, paraffin og diesel, og i noen tilfeller også gass. Disse har ofte med utbyttbare dyser for optimal brenning av alt brennstoff, og dermed enklere rensing og vedlikehold av dysen. Multifuelbrennere er ofte mer komplisert å bruke enn vanlige gassbrennere, men har fordelen med at de kan brukes med paraffin og bensin, som fungerer mye bedre i kulde enn sprit og gass. Vi foretrekker å bruke renset bensin som drivstoff. Dette avgir minimalt med sot, og gjør at du slipper å vedlikeholde brenneren din så ofte. Renset bensin er renere enn vanlig bilbensin, og du får kjøpt den i sportsbutikker. Fordelen med bensin er at det er det lettest antennelige drivstoffet, og brenner godt ved alle temperaturer. Det kan også være greit å vite at paraffin har tilsvarende energiinnhold som bensin, men kan være lettere tilgjengelig i enkelte deler av verden. Noen ulemper med paraffin er at det ikke brenner like rent som gass eller renset bensin. Dette fører til mer sot som kan tette dysen og krever hyppigere vedlikehold. Paraffin avgir også dårlig lukt ved forbrenning. Diesel kan også benyttes, men det vil uansett sote enda mer enn paraffin og kan kreve ganske omfattende vedlikehold avhengig av dieselkvaliteten. Derfor anbefales dette av enkelte produsenter og kun brukes i nødsituasjoner. Fordelen med å bruke renset bensin er at du kan bruke den også til forvarming av brenneren. Ønsker du å benytte paraffin som drivstoff, så må du ha med f.eks. rødsprit som du kan bruke til forvarming. I denne videoen vil du derfor se hvor enkelt det er å bruke en multifuelbrenner med renset bensin. Når vi har satt sammen flaske, pumpe og brenner, må vi starte med å pumpe opp trykk. Hvor mye man skal pumpe varierer av mengden brensel på flasken, men det er vanlig å pumpe 20-30 ganger, eller til du kjenner at det blir litt motstand. Når vi nå har pumpet ferdig, er vi klare for å åpne opp for å slippe ut bensin. Vi skrur da opp så mye at vi ser at det begynner å komme flytende bensin i brenneren. Hvor mye man skal bruke avhenger av hvor kaldt det er, men noen sekunder bør holde hvis det ikke er veldig kaldt. Når vi nå har fått ut litt bensin, stenger vi tilførselen igjen og tenner på. Det vi gjør nå, det kalles å forvarme brenneren. Det gjør at når vi skal starte brenneren igjen etterpå, så vil brenneren være så varm at den flytende bensinen blir omgjort til gassform, og det vil brenne med en stødig blå flamme. Hvis vi ikke er nøye med å forvarme brenneren skikkelig, så kan vi oppleve å få pulserende flammer, eller i verste fall stikkflammer, som igjen kan føre til farlige situasjoner. Når vi hører at brenneren begynner å lage litt mer lyd, så er det tegn på at bensinen gjøres om til gass. Det kan allikevel være lurt å vente til bensinen du har forvarmet med begynner å ta slutt før du åpner opp for ny bensin. Bare pass på å åpne før flammen slukker helt. Nå har vi vært nøye med forvarmingen, og brenneren brenner jevnt og godt og er klar til bruk. Enkelte multifuelbrennere har kun regulator på flasken. Dette betyr i praksis at du kun har av- eller på-funksjon på brenneren. Dersom brenneren din også er utstyrt med en regulator på selve brenneren, så kan du justere effekten ved å vri på denne. Hvis du primært kun skal koke vann eller smelte snø, så trenger du ikke dette. Men dersom du skal lage mat eller kokkelere mer, så kan dette være kjekt. Når vi er ferdig å bruke brenneren, så er det litt forskjell fra merke til merke om hva som bør gjøres. På brenneren jeg bruker her, så skal man kun skru av tilførsel av bensin. Den vil da fortsette å brenne en liten stund med siste bensinen som sitter igjen i slangen. Enkelte merker har også et system hvor du kan snu drivstoffflasken for å slippe ut det siste trykket. Brenneren vil trolig være veldig varm, og det lønner seg å vente noen minutter før du demonterer og pakker ned brenneren. Vi håper at du etter denne videoen har skjønt hvordan du fyrer en multifuelbrenner på renset bensin.